Teknisk sett, som kaptein av båten, så er det faktisk jeg som bestemmer hva som... Geirun, løsne fortøyningene! Nå seiler vi! Skal bli kaptein! Ok, tid for litt tvangsfamilietid. Vind i seilet, sjølufta i lungene. Jeg skal ha det gøy uansett hva som skjer. Fortsatt gøy. Bare en liten nedtur. Byron, kan du gi meg en bøtte til? Her er jeg igjen, Byromaner. Byron? En liten oppdatering på dama. Hun fylte enda en bøtte. Det lukter fryktelig her inne. Vel, jeg skal bare finne en sånn spy-emoji. Byron, driver du seriøst og streamer nå? Søsteren min sa... Jeg gir blaffen i hva hun sier, så ta... Legg vekk mobilen og gå på dekk igjen. Jeg tror det verste er... Det er ikke over. Du, Rachel, hva er det du driver med pissebøtta mi? Geirun! Ok, dette er en katastrofe. Vi er offisielt ikke en båtfamilie. Jeg går opp og snur dette spyskipet nå. Med litt flaks er vi hjemme tidsnok til å gjøre ingenting. Det skal du ikke! Blair, kutt ut! Vi skal ikke hjem. Vi lager jo fine familie, minner. Da jeg var en liten jente. Vi skjønner! Faren din ødela livet ditt, så nå vil du ødelegge vårt. Men du kan stoppe mønstret, mamma. Du kan stoppe mønstret. Vi har det jo gøy! Ingen har det gøy! Det der er ikke bra for seilet. Godta det, mamma. Det er ingen som vil være her. Jeg vil være her! Nei! Jeg glemte å filme. Kan vi gjøre det på nytt? For mer som dette, følg med på Disney Channel.